folkens. I dag skal jeg da svare på de skjønnhetsspørsmålene som dere spurte meg når jeg hadde sånn Ask Sanne for noen uker siden. Jeg spurte dere på Instagram om dere kunne stille meg noen spørsmål. Og da fikk jeg en del personlige spørsmål, en del YouTube-spørsmål og en del skjønnhetsspørsmål. Så jeg tenkte bare å ha de to deler. Jeg har allerede svart på de personlige spørsmålene og YouTube-spørsmålene i en annen video. Jeg skal linke den her i infoboksen, så ikke jeg har sett den. I fremtiden og sånne ting så kommer jeg alltid til å spørre dere på Instagram for ting. Så definitivt følg med på Instagram hvis dere ikke gjør det. Jeg heter sanneskar1. Og der vil det være oppdateringer og alt sånne ting. Og hvis jeg har sånne her flere videoer, så er det der jeg kommer til å stille spørsmål, eller spørre om dere kan stille spørsmål da. Som sagt, i dag skal jeg da svare på de skjønnhetsspørsmålene, så det kan vi egentlig bare komme i gang. Første spørsmål er fra Mia Har. Hun spør meg, hva er dine favoritter fra Benefit, og kan du hilse til Mia? Hei Mia! Fra Benefit så er jeg veldig, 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 veldig glad i boksprodene deres. Det er kanskje deres mest kjente produkter, og det er personen jeg er veldig glad i. Jeg har en til, men det er egentlig den her jeg liker best. Den første heter Rocket Tour, og det er en veldig fin... jeg vil passe den passer veldig fint til høsten. Og så lukter de så sykt deilig. Den er veldig fin, jeg vil si, litt sånn høst-vinterfarge. Helt nydelig. Litt sånn hverdagsfarge, rett og slett. Den går til alt. Den ser sånn ut. Den passer egentlig på alle årstider, men jeg bare tenker på vinter og høsten jeg ser den fargen. Men jeg elsker den. Så elsker jeg jo Coralista, som er en veldig fin fersken korallfarge. Helt nydelig, og han er så sykt mjuk og god og... Sånn her ser Coralista ut. Jeg elsker den også. Jeg vil si hvis egentlig du trenger to blusher, så gå for den her to, for dette er din høst-vinter, vår-sommer. Så har du begge to. Jeg vil si anbefale de så sjukt, de er sinnssykt gode. Jeg elsker de. Min favorittbronser er også fra Benefit faktisk, den heter Hula. Det er min absolutt favoritt, men jeg går gjennom den så fort, så jeg må bare spare den hele tiden, for jeg bruker den opp så sykt fort. Sånn ser fargen ut, det er rett og slett bare en matt brun farge. Denne her synes jeg er perfekt, for den er ikke for oransje, ikke for grå. Men den er mer på den kalde tonen, så den gjør det at liksom, kontrollering og sånne ting blir veldig naturlig. Jeg har ikke brukt denne her i stunden, siden jeg, som sagt, bruker den opp så veldig fort, så jeg prøver å spare litt på den. Men hvis jeg vil være fin, og vil virkelig ha en fin kontrollering, så er det denne her bare for. Han er helt fantastisk. Det som er pluss med denne bokspurden, er at du får med et speil. Det er veldig gøy pakning, alle er forskjellige pakning. Og at du får med en liten skråk, som er den perfekte kontrollering. Jeg elsker den her. Et annet produkt som jeg virkelig ikke kunne ikke nevne, for jeg bruker det hele tiden, det er Gimme Brow. Jeg bruker den her hver eneste dag, den er min hverdags sminkemappa. Jeg elsker den. Det er slett bare en liten sånn kost med brunsfarge som du bare tar på. Og den kan brukes alene, den kan brukes på toppen av øynbrynspudder eller øynbrynspenn. Jeg har den på toppen i dag, jeg bruker den hele tiden, den er perfekt til å bare sette brynene. Gi litt farge, gi litt volym, og han er bare så fantastisk god. Så spør Linda Kristiansen, favorittpalett og det verste. Jeg må si først at jeg, som regel når jeg ikke liker palett, så gir jeg det alltid vekk. Jeg har alltid gitt mine ting vekk hvis jeg ikke liker det, enten så gir jeg det til folk som spør meg, sender mail og spør, så det har jeg gjort før. Eller så gir jeg det bare vekk til venninne eller mamma eller et eller annet sånt ting. Favorittpalett, det var veldig, veldig, veldig vanskelig. Men jeg endte opp med å gå for Too Faced Chocolate Bar. Grunnen til å velge dette her er på grunn av at jeg føler at det er formet som en sjokoladeflade. Det lukter sjokolade. Og det har et stort speil, og det har fantastiske øynskyggene. Øynskyggene er jo helt fantastiske. Det er jo det jeg liker mest med dette palettet her, det er øynskyggene. Du får to blendingfarger. Du får en mørkere brun, det er enda en mørkere brun. Du får en burgunderfarge, du får veldig fine sånn, bruntone her, og gull, du får rosa, du får en sånn veldig fin farge i øyekrogen, du får en matt hudfarge. Jeg elsker det. Jeg synes bare dette er perfekt. Ja, jeg virkelig elsker det og vil absolutt anbefale det. Verste synes jeg er veldig vanskelig, for jeg har ingen paletter som jeg virkelig ikke liker, for det, da gjør jeg det alltid vekk. Men jeg kan si det som bruker minst av det jeg har, og det er Nude Tude fra The Balm. Grunnen til å ikke bruke dette er på grunn av at den ikke har noen blendingfarger. Han har veldig mange skimrete farger, og alle er veldig mørke, så det går liksom ikke an å ha en hverdagslook nesten med den. Så jeg er ikke så alt for stor fan av dette palettet her, men det er jo helt ok, men jeg bruker det faktisk aldri, så jeg lurer på om jeg må faktisk si dette vekk snart, for det tar bare plass. Så spør Sandra Kodvin meg om, kan du lage en enkel sminke for ungdomsskole? Og ja, det kan jeg, men jeg har allerede lagt, jeg tror ikke jeg har nevnt det på denne kanalen før, men jeg var sånn Surprise Sunday, hvis dere vet hva det er på Daily Vloggers TV, så er det sånn hver søndag, så har de sånn ekstra
YouTuber som skal gjøre en video på deres kanal, og jeg lagde da en video der, sånn quick makeup for school, sånn veldig lett og rask sminke. Jeg tror jeg vil linke denne infoboksen, for jeg har veldig lyst til at dere skal se den, dere som ikke har fått sett den, for dette det er sånn som jeg ville gjort når jeg gikk på ungdomsskolen, og definitivt sjekk den videoen ut. Den kommer jeg til å linke helt øverst i denne infoboksen, for den har jeg veldig lyst til at dere skal se, for dette er det virkelig mange gode tips til hva du kan gjøre for lett sminke, og for hår og outfit og mat og sånne ting. Så er det spørsmål. Liker du best Naked 1, 2 eller 3? Det fikk jeg veldig mange spørsmål om, så jeg skrev liksom ikke hvem som spørte, for jeg fikk flere spørsmål om det. Først og fremst, dere spør veldig vanskelig, for jeg elsker denne tripalettene, de er fantastiske. Liker du varmfarger, gullbrun farger som går for Naked palette? Liker du kalde, litt mer sølvaktige taupe farger, går for Naked 2? Liker du mer rosa, gull, copper farger som går for Naked 3? Jeg kan ikke se det på noen måte, det kommer helt an på hvilken type look jeg vil ha. Stå mellom Naked og Naked 3. Jeg liker Naked 2 veldig godt, men jeg liker det ikke så godt som de andre. Altså hvis jeg hadde hatt et Too Faced Chocolate Bar, så hadde jeg gått for Naked 3. Kunne jeg kun hatt ett palett, så ville jeg gått for dette her. Sant? Det er liksom, hvis jeg liksom allerede hadde hatt Chocolate Bar, så hadde jeg liksom hatt denne her som en litt sånn tilleggsfarge. For det er veldig fin farge, og du kan lage ekstremt mange fine looks med denne her. Hvis jeg kun hadde hatt liksom ett, så hadde det blitt denne her liksom. For den har mer sånn blendingfarge, litt sånn gull og brun og sånne ting. Jeg klarer rett og slett ikke å velge det. Favoritt MAC øynskygge. Da vil jeg gått for Soft Brown, eller Blank Type. De er veldig basic farger, men jeg liker de to veldig godt. Soft Brown er en medium brun farge som bruker i global linje, og Blank Type er en veldig lys farge, nesten kvit, men ikke helt kvit liksom. Men liker til å highlighte under brynet og i krogen og overalt egentlig. Så spør Susanne 097 meg om, hva er ditt favoritt drugstore-produkt? Igjen, veldig, veldig vanskelig, men hvis jeg har nødt til å svare, så må jeg gå for min veldig skitte og veldig udelikate foundation. Max Factor Face Windy, jeg vet den ser så ekkel ut, men de blir sånn her. Hvis du har den, så vet du at den blir sånn. Men det er rett og slett denne foundation her. Jeg elsker den, for den er veldig god mot min oljete hud. Den holder veldig lenge, og ja, jeg liker den veldig, veldig godt. Den dekker veldig bra også. Så spør Thea M. Andersen meg om et sminkeprodukt som redder dagen. Det er godt et sminkeprodukt, men det er sminkerelatert. I guess, og det er Blotting Papers, den her fra Sephora, den her er Mattifying, og den her er fantastiske, de redder virkelig dagen, de fjerner alt av olje, sånn som du bruker det, du bare tar ut en sånn her, du tar det på, pannene har jo lyspudder nesten, men jeg blir jo oljete av ingenting. Jeg vet ikke om du kan se det, men det er litt sånn excess olje her. Til vanlig så blir den her enda veldig. Og det som jeg liker veldig godt med den her, at de mest ikke oppsminker, liksom hvis du legger pudder på toppen, så blir det sånn cakey og flekt og sånn. Den her bare matter ned, liksom. Det er det så god. Jeg har fått veldig mange spørsmål om dette, så tenkte jeg bare ta alle denne tingene i ett, for dette var liksom veldig mange spørsmål. Og det var da, når begynte du å sminke deg, når synes du det er for tidlig å sminke seg, og når begynte du virkelig å elske å sminke? Første spørsmålet, når begynte du å sminke med deg? Jeg begynte å sminke meg sånn i 7. klasse. Jeg synes du virkelig ikke trenger sminke før 7. klasse, og du trenger ikke sminke i 7. klasse heller. Hvis du vil bruke litt mascara og litt gloss liksom, så go for it. Ikke smink deg sånn som jeg gjorde, for å si det sånn. Jeg kunne gå med svart øynskygge, jeg kunne gå med grønn øynskygge, jeg kunne gå med tjukt lag foundation. Ja. Men jeg... Men jeg vil sikkert å eksperimentere litt på barneskolen. Det var jo i hvert fall jeg var skikkelig merkelig, altså. Men ja, jeg vil si begynn på ungdomsskolen, kanskje. Jeg vet ikke hvordan tiden er, om det er sånn du får press på å begynne når du er ung. Selvfølgelig kan du liksom kjøpe noen babylips og noen leppestifter og bare lege litt med deg og sånne ting. Men jeg vil ikke gå fullt inn for liksom foundation, pudder, brynsgreier, leppestifter og mascara og alt det der når du... Gå på barneskolen, for det er egentlig alt for tidlig, synes jeg. Men som sagt, det kommer helt an på personen, og om du virkelig elsker sminke, så selvfølgelig begynn når du vil. Nå begynner du virkelig å elske sminke. Det var vel i... Da hadde jeg begynt å se på Make-up by Tiffany D. Jeg tror det var i 9. klasse. Eirin FK spør meg, hva er din favorittmaskara? Min favorittmaskara er faktisk denne her fra L'Oreal, som heter Mega Volume Miss Mega. Jeg virkelig elsker denne her, synes den er utrolig, utrolig god. Min er dessverre tom nå, men han var veldig god så lenge han var det. Jeg elsker den. En annen som jeg liker veldig godt er den Max Factor False Lash Effect, og den der L'Oreal Butterfly Wings, et eller annet. Så spør
La Linnerud. Med god favoritt leppeprodukt for høsten. Det må bli den fargen her på meg akkurat nå, som er Bite Beauty. Matte Lip Crayon i fargen Amaretto. Den ser sånn her ut. Han er bare perfekt. Han er liksom... sånn mavi, brun, rosa, fersken-aktig farge. Dere ser jo hvordan den står ut her. Jeg synes den er dødsfin, og den er her på leppen min akkurat nå. Så spør Pia meg om hva er min favoritt fra England. Jeg tror at det ikke er noe hemmelig at min favorittting fra England er dette her greia her. Det er rett og slett Sculpting Shades, eller Sculpting et eller annet. Counter, ja, jeg husker ikke, men jeg kan ikke ha de nærmere for boksen. Jeg vet at noen av de er allerede utsolgt, så... De er sinnssykt gode. Jeg elsker den fargen. Den har allerede hittet pen på, som dere ser. Den elsker jeg også til å legge under øynene. Og sedda foundation, hvis jeg har en litt for rosa foundation. Jeg har brukt det i dag forresten. Jeg brukte en veldig rosa foundation, så bare setter jeg med den, og da ser det ikke så rosa ut. Den her bruker jeg hver eneste dag til konturering. Så sculpting-greien, jeg vet ikke hva det heter, sculpting-powders, tror jeg. For Englott er min favoritt fra Englott. Så spør Crazy Donkey Boy meg om, hei, elsker kanalen din og at du oppdaterer så mye. Tusen takk, det ser du veldig stor pris på. Elsker ikke at du alltid følger opp sminken du kjøper, skjønner liksom at du følger opp kolleksjonen din og sånt, men har liksom et palett med en skygge og klarer ikke å bruke det på en gang. Det skjønner jeg veldig godt, jeg klarer heller ikke å bruke tingene mine opp egentlig så veldig ofte. Men nå har jeg sånn sminkestopp. Jeg skal faktisk prøve å ha sminkestopp frem til jeg skal til Paris, og jeg skal til Paris i 3. mars. Så hvis jeg klarer det, altså, da blir jeg stolt. En annen ting jeg lurer på er hvor lenge jeg kan ha et produkt før det blir for gammelt. Man har jo på en måte ikke et produkt i all evighet. Det vil vel en dag gå ut på dato. Ja, det finnes mange sånne nettsider. Dere bare søker det opp på Google. Så bare søk det opp på Google, så finner du nok det. Ikke alle de greiene i hodet, liksom. Men jeg pleier som regel å ha det litt lenger enn det står at du skal, for at jeg ser heller på produktet om det blir gammelt eller ikke. Hvis det begynner å lukte vondt eller blir separat og liksom sånne ting, så vil jeg nok heve det. Hvis man vil ha en liten sminkekolleksjon med bare det mest nødvendige, hvilken type produkter bør man ha? Gjerne tips om spesifikke produkter. Jeg tenkte visst på om jeg skulle ta dette med i videoen eller ikke. Men jeg tenkte heller å bare sende dere over, dere som vil se denne videoen. Jeg har faktisk hatt en video som heter If All My Makeup Disappeared. Den er lagt det for i god stund siden, så jeg tror ikke at dere alle har sett den. For dette har jeg lagt det lenge før jeg fikk mange av dere som subscribers. Så jeg vil heller sende dere opp på den videoen der, så jeg kan legge den også ned innenfor boksen. Den heter If All My Makeup Disappeared, og det tror jeg er 10 produkter. Og det er 10 produkter liksom alt jeg skulle hatt. Så gå og sjekk den ut, du som lurte, og dere andre som kanskje lurer. Top 5 MAC-produkter. Først og fremst har jeg allerede lagt en Top 5 MAC-lebstift-video. Jeg har lagt en MAC-favoritt-video. Jeg har lagt en MAC Lebesift Swatch-video, så jeg har lagt en del ting om MAC, så jeg føler at dere som følger meg på kanalen min vet hva som er mine favorittprodukter for MAC. Det er bare sånn kjapt skulle si noe, så ville jeg kanskje sagt MAC Soft Ochre Paint Pot. Det er en sånn øynskyggebase. Og så elsker jeg MAC Pro Longer Concealeren, MAC Gingerly Blush, Shy Girl Lebesiften, den har jeg blitt veldig glad i, og Fix Plus. Jeg tror det er de fem produktene jeg ville hatt. Det er litt vanskelig da, men... Og så spør Julie Karoline meg om ditt favoritt øynskyggemerke. Det må nok bli Makeup Geek. Spør Nettie Ekroll meg om. Vil du valgt å bruke mascara som foundation, eller foundation som mascara? Det måtte jeg tenke litt på, men jeg ville gått for foundation som mascara. Så å ha mascara i hele ansiktet, det må være veldig ubehagelig, og det blir helt svart og klissete og sånt i ansiktet. Så jeg ville heller ha gått for foundation som mascara. Hva synes du om Viva La Diva? Jeg har prøvd en lipstift og en blush derfra, og jeg synes det har vært greie produkter. Jeg har ikke prøvd så alt for mye, men jeg kan definitivt gjøre det, for det er jo ikke et veldig dyrt merke, så jeg kan kanskje prøve noe derfra, hvis dere har noe å anbefale. Så spør om jeg kan si hei, Jeanette, og hei, Jeanette! Så det var da alle spørsmålene som jeg fikk inn av de Jeanette-spørsmålene. Jeg håper at dere likte denne videoen her, og ble fornøyd med svaren jeg ga dere. Hvis dere har noen flere spørsmål, så er det bare å spørre i kommentarfeltet. Jeg svarer alltid på spørsmålene i kommentarfeltet. Så håper jeg at dere likte videoen, så snakkes vi i neste video. Ha det bra!